Så kommer den store, stygge ulven. Hvor mange måter kan vi trekke to kuler av fem kuler hvis vi skal gjøre uordna trekninger med tilbakelegging? Og den er egentlig ikke så stygg når vi har allerede gjort den eh, uten tilbakelegging. For svaret der var jo Fem, velg to. Og hva er, det som er forskjellen her? Jo, vi har med tilbakelegging, og det betyr rett og slett at de eneste tilfellene vi kan legge til her, det er de tilfellene der vi kan velge den samme kula to ganger. Det kunne vi ikke i forrige, siden det var uten tilbakelegging. Men nå har vi vi med tilbakelegging som vil si at hvis vi velger rød, så kan vi velge rød en gang til etterpå, fordi vi legger den tilbake. Og Hvor mange, hvor mange måter blir det i tillegg da, til forrige? Vi kan jo velge rød-rød, vi kan velge grønn-grønn. Vi kan blå-blå, og du tar poenget. Det fins fem forskjellige måter vi kan gjøre det på. Og Det er de eneste måtene som skiller seg ut fra forrige video. Så vi har fem nye muligheter. Bort med. Så det vil si at I forrige video så fant vi ut at dette var lik 10. Så svaret her er 10 pluss 5 som er lik 15. Men dette var kanskje litt spesifikt siden vi allerede hadde gjort det på denne måten en en å tenke på på. på på det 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 er er er, jo, la la oss oss nå si si at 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 du har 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 valgt valgt valgt. den den ene, så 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 vi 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 hadde valgt grønn grønn første trekning. Siden vi da har med tilbakelegging, så betyr kan kan legge grønn tilbake igjen, men men, i stedet for å se på det som at vi bare det krysset her, så kan vi tenke på det som at vi legger til en ekstra mulighet, og det er den muligheten vi allerede har valgt. Vi vet ikke på forhånd hvilken en det er, men det som har skjedd her nå, er at vi plutselig har seks muligheter. Så vi kan skrive dette som binomialkoeffisienten, der vi har seks muligheter og skal velge to. Og vi bryr oss ikke om rekkefølge, derfor kan vi bruke binomialkoeffisienten. Og igjen, Grunnen til at vi bruker binomialkoeffisienten, det er fordi at vi deler her på antall permutasjoner som kan lages av to kuler. Og så seks minus to fakultet igjen. Og det her blir da seks fakultet delt på to fakultet ganger fire fakultet. Og Hvis vi da tenker på seks fakultet delt på fire fakultet, så er jo det bare seks ganger fem. Så skal det deles på to fakultet. Så Her får vi 30 delt på 2, som er lik 15. Så igjen riktig svar. Eventuelt så kunne vi igjen ha brukt en formel her. For uordna trekning med tilbakelegging. Og det er at vi bruker benomialkoeffisienten N pluss K minus 1, velg K. Og det hadde jo da blitt N pluss K minus 1. Så det er 5 pluss 2 minus 1 5 pluss 2 er 7, 7 minus 1 er 6 Så det her blir da 6 over 2 igjen. Og da starter jo bare denne regelen på nytt igjen.